President, bare et par kommentarer til det som denne saken egentlig dreier seg om. Tidligere stortingsrepresentanters adgang til Stortinget. Også synes jeg at representanten for Rødt hadde et godt innlegg og har sett hva som egentlig skjer her. Ja, vi har grepet fatt i presidentskapet den at det kan legge til rette for misbruk av kortet til den type virksomhet. Og det var det lett å få enighet om at sånn kan vi ikke ha det. Og derfor er det jo et samlet presidentskap som mener at det ikke skal fortsette. Selv om et flertall og mindretall så mener vi det samme der. Det var viktig å få det ut. Det er vel mange av oss representanter som har følt det litt plagsomt også, faktisk, når det kommer delegasjoner inn her som kommer inn på den måten. Og så er det et viktig poeng, og det er at vi sier at dette skal følges opp. Hvis vi ser at dette misbrukes, så legger vi altså inn i denne avtalen at vi kan inndra kortet. Jeg hadde først og fremst lyst til å peke på en ting som har vært viktig for oss, og det er å ikke lukke døren for tidligere representanter, altså på enkel tilgang. Det er altså sånn at representanter som har vært her over tid, og jeg har lyst til å si, har hatt sitt liv her over tid, kan drive en viktig kompetanseoverføring etter at de har gått ut av Stortinget. Til partigrupper, til nye fraksjoner, til nye representanter, så kan de altså være et nyttig og godt tilskudd i den overføringen av erfaring og kunnskap som en har tilegnet seg i de forskjellige vervene en har hatt, og i de forskjellige komiteene en har vært i. Og det har i hvert fall vært viktig for noen av oss å presisere at den kompetanseoverføringen må vi gjøre lett tilgjengelig og ikke stenge døren for det. Og så er det jo med det livet vi lever, noe med å også kollegialt kunne enkelt stikke innom Stortinget også i tiden som kommer. Så jeg er glad for at vi har funnet en løsning som ser ut til å få flertall, som ivaretar begge deler.